Sitra, hei Knarren Brygge. Tar jeg med meg hele bandet, og så kommer jeg til dere i sommer. Det blir så koselig som det kan få blitt. Jeg blir jo bare mer og mer glad i trønderne og Trøndelag. Vi skal lage ordentlig fin sommerstemning. Vi skal spille kjente, kjære ting. Håper dere kommer og hører på og møter oss. Det blir veldig stor stas for oss i hvert fall. Og vi gleder oss skikkelig. Heia Knarren Brygge. Here we come. Skål for det som var, for gammel tru, for alt.